President, jeg har tenkt å oppholde meg omtrent på samme område som Per Sandberg gjorde. I utgangspunktet, hva betyr endringen i Europa, eventuelle bevegelser av arbeidskraft for Norge? Mitt utgangspunkt at dette både en utfordring, men ikke minst også en stor mulighet for norsk økonomi. Perioden vår fra 2006 frem til 2008 var preget av at vi kunne øke aktiviteten i norsk økonomi fordi vi fikk mange arbeidsinnvandrere som kommer. Vi gjorde det uten å få et særnorsk økt prispress på det tidspunktet. Det å få arbeidsinnvandrere har stor betydning for å kunne utvikle norsk økonomi også i årene fremover. Men vi vet også av erfaring at når vi fikk arbeidsinnvandrere på 70-tallet og begynnelsen av 80-tallet, så lette det til videre problemer, fordi man ikke klarte å sørge for å omstille de arbeidsinnvandrerne til et endret norsk arbeidsmarked. Hvis vi ser på arbeidsledighetstallene for august i år, så var nesten 10 000 arbeidsinnvandrere fra europeiske land arbeidsledige i Norge. 15% av de helt ledige hadde sin opprinnelse fra andre land. Mitt spørsmål til statsministeren da, når vi har så stort antall som her, men som ikke i jobb, men som har opparbeidet seg rettigheter, hvilken strategi vil regjeringen legge opp til for å sikre at vi kan bruke den arbeidskraften på en god måte i sektorer hvor vi trenger arbeidskraft? Og det sektorer i Norge hvor vi i årene fremover kommer til å trenge arbeidskraft. Statsminister Stoltenberg. For det første så det slik at jeg glad for at representanten Solberg ser også mulighetene i at mennesker ønsker å komme til Norge. Og grunnleggende sett så det en anerkjennelse til Norge at mennesker fra våre naboland, vi snakker ikke om land langt borte, men altså i Europa, ønsker å komme til landet vårt. Og Norge hadde ikke gått rundt, hadde vært et fattig land, dersom vi ikke hadde hatt svensker til å jobbe i varehandel, hotell og restaurant, dersom vi ikke hadde hatt polakker til å bygge hus og boliger og anlegg her i landet, eller dersom vi ikke hadde hatt rumenske verfsarbeidere og mange andre som kommer fra Europa. Det vårt felles utgangspunkt. Det viktigste vi gjør for å hindre at mennesker som kommer til landet her blir arbeidsløse, det hverken de eller vi tjent med, det å holde den alminnelige arbeidsløsheten lav og sysselsettingen høy. Det har vi lykkes med. Det riktig at ledigheten økte noe i 2008-2009, sysselsettingen også noe ned, men nå, det siste året, har sysselsettingen igjen vokst, slik at vi nå har det høyeste nivået på antallet mennesker i arbeid i Norge noensinne. Veksten i privat sektor har også vært sterk det siste året. 28 000 flere ansatte i private bedrifter i løpet av ett år imponerende tall. Så skal vi selvfølgelig anstrenge oss for at de som da blir ledige, kommer raskt tilbake i arbeid. Det handler om både de tingene vi gjør alminnelig, generelt, sånn som arbeidsmarkedstiltakene. Jeg har veldig tro på å bygge bro inn i arbeidslivet igjen for de som går ledige, og vet at arbeidsmarkedstiltak, arbeidsmarkedsopplæring, ikke minst et tilbud til mange med utenlandsk bakgrunn som kommer til landet vårt. Alt vi kan gjøre for integrering i forhold til gratis kjernetid, norskopplæring, andre tiltak som bidrar til integrering, bidrar også til å øke sysselsettingen, muligheten til å lykkes i arbeidsmarkedet. Og så handler det også litt om holdninger. Det nok fortsatt slik både i privat og offentlig sektor at man fortsatt nøler noe med å ansette folk som har navn, bakgrunn som litt annerledes enn den typiske norske. Solberg til oppfølging. President, utfordringen at vi mangler en strategi i Norge for hvordan vi sørger for at denne gruppen blir bedre integrert i det norske samfunnet. Jeg har brukt tid på å møte mange polakker i løpet av det siste året, og mange av de forteller at de i liten grad har kontakt med det norske samfunnet, fordi de blant annet snakker for dårlig norsk. De jobber på arbeidsplasser hvor de har arbeidsledere som polske. De kommer altså ikke inn. Vi har en ny integreringsutfordring, og min utfordring til regjeringen å lage en strategi for integreringen av de arbeidsinnvandrerne som kommer fra Europa på en bedre måte enn i dag. Det ett av de tiltakene man bør gjøre, det Trond Helleland sa tidligere, nemlig å sørge for at man har en plikt til å ta norskopplæring når man går på ledighetstrygd. Ikke at man kanskje kan få lov til det, men få en plikt, for da blir man mer mulig å omstille. Det andre at vi må gjøre noe med utdanningssystemet i Norge, som gjør at det lettere å bygge om på utdanningen sin, sånn at man kan få brukt sin hjemlige utdanning til Norge. Mitt spørsmål til statsministeren tar han utfordringen for å lage en strategi for integrering av de arbeidsinnvandrerne som kommet? Statsminister Stoltenberg.
Jeg synes det litt sterkt å si at vi mangler en strategi for å sørge for at de som kommer til landet vårt, kommer i jobb, når vi altså har lavere arbeidsløshet i Norge blant innvandrere enn det man i andre land har i totalbefolkningen. Det også sterkt å si at vi mangler en strategi når arbeidsløsheten nå klart lavere enn var hvert eneste år under den forrige regjeringen, med finanskrise ute i verden, mens det ikke var det fra 2001 til 2005. Og det også underlig å si at vi mangler en strategi når vi altså har det høyeste antallet sysselsatte, også i private bedrifter, noensinne i Norge, og en vesentlig del av den veksten skyldes altså at utlendinger som kommer til Norge fra Europa får de jobbene, blir integrert og kommer seg i arbeid. Så det ikke slik at ikke vi kan bli enda bedre, selv om vi altså bedre enn andre land og bedre enn vi var før. Og denne regjeringen opptatt av å gjøre det enda bedre. Og det betyr at vi skal ha åpent sinn for å se på nye tiltak og virkemidler, også knyttet til opplæring, men jeg altså fortsatt opptatt av at vi ikke skal undergrave prinsippet når det gjelder studiefinansiering.